Ja, hallå! Tjenare! Alltså, did here? What is did here? Før vi starter denne videoen her, så har jeg lyst til å takke kjempemye til Merake Studio og Matilda som fiksa håret mitt. Hun fikk håret mitt til å bli så lyserosa. Det var jo lilla forrige gang dere så det, og jeg skjønner ikke fargekoding og alt sånt her, og så bare blir det sånn her, og hun... Så søt frisør. Dritskjønn jente. Tusen hjertelig takk for at du fiksa håret mitt. Og det var så mange som bare ble sånn, nesten sånn sure sånn. Lolla, du bare håret i 3 uker nå. Og så konsentrerer du deg mindre på skolen av den grunn. Skal man henge seg opp i hver enkelt person som farger håret sitt litt oftere enn det du selv ønsker? Jeg gjør som jeg vil. Ferdig snakka. Men hallo! Det er jo litt grann ute i mars nå, men jeg har jo snakket om at jeg har lyst til å prøve å ha en sånn månedlig Q&A, fordi jeg kunne seriøst spurt dere hver eneste dag om dere har noen spørsmål, og dere kommer alltid med nye spørsmål. Så jeg spurte dere på Instagram for en uke siden eller noe sånt, og dere kom med ganske mange spørsmål. Så let's roll! Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more! Hit the road, Jack! Oi! Her er det en som skriver, tror du at du kan fortelle litt om hvordan et angstanfall er, og hva som skjer, om jeg kan spørre? Selvfølgelig kan du spørre. For veldig mange så er å ha generell angst og et angstanfall veldig forskjellig. Det er veldig forskjellig fra person til person, hvordan personen takler det, om du klarer å komme deg ut av det før det blir et anfall, hva som skjer i anfallet. Jeg kan fortelle hvordan det er for meg. Den type angst jeg har er vel en slags sosial angst, generell angst, at du går rundt og er redd for å få panikkangst. Derfor jeg synes det er skummelt å gå på butikken eller på et kjøpesenter eller noe alene. Fordi at hvis jeg plutselig må storme ut, så er det veldig trygt for meg å ha noe med meg. Jeg vet at å gå på Kiwi ikke er farlig. Det som skremmer meg er denne panikkangsten, og at jeg konstant går og tenker på at jeg er redd for at det skal skje. Jeg overtenker mye om at folk ser på meg, eller tenker om hva de tenker om meg, og så videre og så videre. Og det er også veldig vanskelig når man er en offentlig figur, fordi hvem som helst kan på en måte vite hvem jeg er. Og de vet historien min, og det gjør meg mye... Det synes jeg er mye eklere da. Til dere som har besvimt før, det føles veldig likt som det. Du mister litt hørsel, hjertet begynner å hamre som faen, og grunnen til at hjertet hamrer som faen er fordi at det pumper blod rundt i hele kroppen, fordi at det som er greia med angst er at hjernen din lurer deg til å tro at noe er farlig. Si at du går i skogen og ser en bjørn, så pumper hjertet som faen for at blodet skal komme ut i kroppen din, for at du kan spurte til helvete ut. Du må som regel veldig på do, fordi at kroppen vil kvitte seg med alt for å gjøre deg lettest mulig, sånn at du kan komme deg vekk. Enkelte dager så tør jeg ikke gå på butikken med venner heller, men må få venner til å kjøpe mer ting til meg og så videre, og det er veldig greit å bo med de. Og en sånn dag kan komme ut av at jeg for eksempel ikke har gjort noe spesielt den dagen, at jeg bare har ligget inne fordi jeg har vært litt nedstemt, og at det å kle på meg og på en måte gå ut, at jeg har ikke energien til det, eller jeg er ekstra sårbar for at folk skal se på meg. Ja, og da er det mye enklere å bare bli liggende. Det er alltid tanker i hodet når jeg går forbi folk, men enkelte dager er det mye enklere å på en måte styre unna de tankene da. For min del da, så går jeg rundt og er veldig nervøs og redd relativt ofte. Men jeg vet jo på en måte at det er ikke farlig, og det er bare hodet mitt som fucker med meg. Det er en veldig slitsom sykdom. Bursdagen min er siste gang jeg fikk et anfall faktisk, 20. november. Så det er sånn cirka 3 måneder siden jeg hadde mitt siste anfall, og jeg synes det er så deilig. Er du redd for å bli smittet av koronaviruset? Tror du det skjer? Selvfølgelig. Altså, det er jo det samme som influensa, typ. Og det er jo ikke noe gøy å ha influensa. Og jeg, helt ærlig, visste ikke at folk døde av influensa. Og når jeg fikk vite det, så bare jeg, what the fuck? Det eneste jeg er redd for med det viruset er at jeg har flere i min nærme krets som er alvorlig syke, og får de det, så er jeg så jævlig redd for hva som skal skje. Jeg synes at det er et ekkelt virus, men jeg synes at vi media blåser opp så jævlig. Først så sier Vega at, åh, det er helt krise, og så sier de sånn, slapp helt av, så er det helt krise igjen, og så er det sånn, ja, så jævlig clickbait, og så utrolig skremselspropaganda at jeg blir helt satt ut. Ble du noen gang redd for å stå alene når du var fylt 18?
måneden? Nei. Og det er fordi at jeg alltid har hatt veldig tett oppfølging med barnevernet. Jeg hadde barnevernet i livet mitt frem til, og som ettervern frem til jeg var 23, så jeg hadde det ganske lenge. Så jeg var aldri noe redd for det, og vi hadde masse møter sånn, ja, vil du fortsette etterfylte 18, og bla bla. Jeg var, ja, jeg vil ha dere in my life så lenge som mulig. Og grunnen til at jeg valgte det var jo fordi at de var jo en trygg ramme, akkurat som du som har en mamma og pappa som du bor med, det er din trygge ramme. Jeg følte aldri at jeg hadde det da jeg var 18, for da hadde jeg ikke bodd hos Ingen og Tor Olav så veldig lenge, så jeg takket jo selvfølgelig ja til det. Hvordan er det å ha ADHD? Det er et eventyr. Det er en berg- og dalbane, og det er et liv fullt av følelser og ord og farger og kreativitet. Jeg har jo snakket utallige ganger om det. Vent da, jeg må ha meg en snasse. Aldri vært noe godt forbilde, så hvorfor skal jeg starte nå, liksom? Men en ting, jeg vasker klær når jeg kommer hjem i natt. Og så bare, hvor faen er snusen din? Og så lå den i bukselomma, og da hadde den ligget i vaskemaskinen i sånn 5 minutter med såp og sånt. Og nå er den litt sånn squishy. Er det farlig? Får jeg såp inn i systemet mitt nå? Dere rekker ikke å svare før jeg er ferdig med denne boksen her uansett, så det er... Plutselig ligger jeg her. Død og fordervet! Det er for eksempel noe... Ja. Det som jeg... Ja. Sånn det er for meg å ha ADHD, så er det bare positivt. Det er litt slitsomt for de rundt meg, fordi jeg kommer aldri til poenget, og jeg snakker meg ut, og jeg finner... Jeg har 13 røde tråder i det jeg snakker om, og jeg ender aldri noen av de. Det kommer godt med i YouTube-videoer, det gjør meg, jeg får en spesiell, kul personlighet. Hvordan det også er ADHD, er at du kommer hjem fra butikken, skal ut igjen en halvtime senere og har mistet nøklene. Hvor er de? ADHD er å ha en idé, og ha 15 nye ideer etter 10 minutter. ADHD er at du blir enormt fort sint, men også enormt fort bli. ADHD er at man tør å drite seg ut. Man er mer leken på livet. Det kan være vanskelig å konsentrere seg. Jeg synes ADHD var vanskelig da jeg var kid, men ikke nå lenger. Nå trenger jeg å konsentrere meg med dritt. Bare konsentrere meg om å ha på meg sko på riktig bein. Fordi det kan... Ja. Det som jeg også elsker med ADHD er at vennene mine også elsker at jeg har ADHD. Fordi man blir en fargeklump. Man er klossens klovn. Og folk vet ikke hva de får når de er med deg. Men når jeg er nedstemt, elsker jeg ADHD. Fordi skrur jeg på en sang, så reiser jeg meg opp, og så bare danser jeg til jeg blør fra ørene. Men det er litt sånn deilig, fordi jeg merker ofte når et sånn ADHD-utbrudd kommer. Ikke sånn sinna-utbrudd, men sånn, ok, nå... Og jeg skjønner også at jeg har litt ADHD nå, og jeg sitter sånn og rister med beina sånn, men jeg synes det er så deilig, fordi at jeg blir så lifelikely. Skjønner du hva jeg mener? Okidoki. Hva skjer med kjærligheten? Jeg vet ikke hva som skjer. Hvorfor snakker jeg sånn? Ser ut som jeg har fått elektrosjokk. Ja, er det noe som har hatt dette her? Det som skjer med kjærligheten? Jeg... Hvor høy er du? Jeg er... Hva faen? It's corona time! Jeg er, ifølge passet mitt, 1,69. Hvorfor elsker du å bytte hårfarge hele tiden, og gikk du på noe aktivitet når du var barn? Jeg liker å forandre meg, jeg liker, altså det er en grunn til at jeg har så mye crazy hårfarger, og det er fordi at det siste jeg vil er å være en typisk person, holdt jeg på å se. Jeg gikk på ganske mange aktiviteter som barn. Turen, det var det jeg gikk på lengst, gikk jeg sånn 8 år eller noe sånt. Tennis, squash, dans, svømming, teater. Kor, fotball, håndball, svømming, friidrett, ja. Så i hvert fall 10 ting da. Kan du ha en YouTube-video om menskopp for å informere? Du kan høre om menskopp.no vil sponse deg. Jeg har absolutt vurdert og prøvet menskopp, og jeg har sagt lenge, egentlig, at jeg har hatt lyst til å lage en video hvor jeg prøver menskopp, så det kan jeg absolutt gjøre. Grunnen til at jeg har utsatt det er fordi at, ok, det her er litt pinlig, men for noen år siden så hadde jeg sex med kjæresten min, og jeg hadde i OB, og den forsvant inn i meg med tråden. Jeg måtte ligge på badegulvet i en halvtime og pirke den ut med pinsett. Og etter det så har jeg vært veldig redd for ting som sitter fast inni meg. Så jeg har vært litt sånn, tør jeg å gjøre det? Jeg er så redd for at den blir væren inne der. Og jeg vet jo at, for jeg har sett YouTube-videoer hvor folk har testet det, og så har det vært sånn, å, jeg får en fan ikke ut! Og da blir jeg sånn,
Ok. Og så er ikke jeg så god på sånn bruksanvisning. Sånn. Jeg pleier å kaste det, ikke sant? Så dum i hodet. Jeg skal prøve å få det til. Har du noen gang hatt skikkelig hjertesorg? Det har jeg hatt en gang. Og det var det siste forholdet jeg hadde når jeg fant ut at kjæresten min var utro. Og at jeg fikk se meldinger han hadde skrevet til andre jenter. Bare, det var liksom det siste jeg trodde kom til å skje. Og jeg husker at jeg la meg på badergulvet sammen med Camilla. Og jeg bare gråt og gråt og gråt. Og jeg bare var helt stum og sjokkert. Og det verste jeg har gått gjennom, tror jeg. Har du mange strekkmerker? Jeg har fått strekkmerker, ganske mange på rumpa. Synes det er kult, ja. Jeg liker det. Det viser at kroppen min vokser, og at jeg er et sunt menneske som blir eldre og som dør. Sakte, men sikkert. Jeg bryr meg ikke om det. Synes du det er stor forskjell på ungdom i dag enn når du var ungdom? Absolutt. Da jeg var ungdom så fantes ikke Snapchat, ikke Instagram, ikke Facebook fantes, men det fikk jeg ikke lov til å ha før jeg ble 15 år. Det som jeg tror er det som er likt er at det alltid på en måte har vært kroppspress og alltid har vært klespress og det har vært den der populære gjengen i klassen som snakker høyest og som er finest og sånn. Men når du er ferdig med skolen så betyr ikke det noen ting, og jeg skjønner at man lever jo der og da på ungdomsskolen for eksempel, og at det er jævlig kjipt å være en av de som ikke får lov til å være med den gjengen, fordi at du ser litt annerledes ut, eller du tør ikke å være like tøff å røyke og drikke alkohol. Men jeg lover deg, det greiene der, det forsvinner med en gang du er ferdig på skolen. Bort med det. Han som mobba meg, han var en av de kule. Han jobber på Felleskjøpet, and look at me now, så. Nei, men jeg liker å være sass mot de som har ødelagt livet mitt, holdt jeg på å se. Ting forandrer seg. Folk som regel som er populære og som skulker og som gjør sånn, blir ingenting av. Jeg tror sosiale medier og dens påvirkning er det som har forandret seg mest. Og jeg merker jo det allerede nå, det presset med likes og alt det greiene der. Og jeg bare tenker å være 14 år og ha mensen første gang og masse kviser. Og du kjemper om dyre klær, men foreldrene dine har ikke råd til det. Og du vil også være populær, men samtidig så trenger du likes og du trenger fine bilder. Men du må ha et bra kamera til å ta disse bildene. Her, og det er så jævlig mye press. Og så mye press var det ikke da jeg gikk på ungdomsskolen og var ungdom. Og det er jeg så jævlig glad for, fordi fy faen, dere er tøffe altså, som klarer å være så pubertale, men allikevel bare komme dere gjennom dag etter dag etter dag. Jeg synes det er så jævlig bemerkelsesverdig, og så beundringsverdig, og så, dere er tøffe altså. Jeg hadde en lett oppvekst i forhold til dere liksom, så hang in there. Skolen er noe piss av og til. Har du brukt medisiner for ADHD før? I så fall, hva brukte du? Det har jeg. Jeg gikk på tre forskjellige typer medisiner faktisk. Først så gikk jeg på Ritalin, men med Ritalin så fikk jeg mye tics, og så gikk jeg på konsert. Og det fikk jeg mye hjertebank av. Og så til slutt gikk jeg på noe som heter Stratera, og det hjalp meg. Men så slutta jeg egentlig ganske fort, sånn et år, to eller noe sånt nå, fordi at jeg ville ikke gå på medisiner lenger. Jeg ville være meg. Blei monotom, og det er det ADHD-en gjør med deg. Eller ADHD-medisinen, den gjør deg monotom, men du klarer på en måte å konsentrere deg. Og det var jo derfor jeg ville gå på medisiner, for jeg ville konsentrere meg i timene. Og det gjorde jeg jo også, men jeg ville være meg på en måte, og derfor så valgte jeg frivillig å slutte med det. Hvor gode venner er du og Viktor Sotberg? Vi har faktisk blitt veldig gode venner. Det er fordi at jeg tok det opp med han på fylla, at jeg merker hvor positiv påvirkning han har på meg, og hvor glad jeg egentlig er i han. Han har så god innflytelse på meg, for han er en så fin person. Og etter det så har vi begge blitt veldig flinke til å snakke ofte med hverandre, og møtes oftere, og han har blitt en av de stabile, gode venner jeg har i livet, og det synes jeg er så sykt deilig, og alle trenger en sånn person som bare er frisk og oppgående og sunn og positiv og happy, og jeg er veldig, veldig glad i den fyren, og jeg er veldig, veldig glad for at vi har funnet tonen, og at vi fungerer så godt sammen. Kjempeglad i han, og jeg håper at vi kommer til å være venner veldig lenge fremover. Det var videoen, folkens! Jeg håper virkelig at dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne kommentere i kommentarfeltet om det er noen videoønsker dere har, så skal jeg prøve å få det til. Liv igjen en like og abonner på kanalen min. Trykk på bjella for å få med dere varsler når jeg legger ut en ny video. Og så snakkes vi i neste video. Love you guys. Ha det!